Hallo Twitterfolk, nå har jeg en melding til dere her. Det er nemlig sånn at tirsdag 31. i 8., altså tirsdag om ikke så alt for lenge, så har vi en prøveforestilling på Spindoktor på Sentralteatret. Den har du muligheten til å komme på, og det vil ikke koste en eneste krone. Og du vil til og med få servert litt gratis forfriskning etter forestilling i kjelleren under Sentralteatret, hvor du også kan få møte på skuespillere og sikkert også regissøren fra Spindoktor og spør alle de spørsmålene du har lyst til å spørre om, hvorfor de gjorde sånn og hvorfor du ikke skjønt det og det, og det meningen at Anders Hatlo skal være så rar på alle Twitter-videoer han ikke lager, og ja, kort sagt, du kan spørre om hva som helst, og du kan møte på dem som med, blant annet meg, hei, og alle de andre, og ja, gratis. Det gøy. Ok, da håper jeg vi ses der. Hejdå!